kanskje det blir litt sterkt lys. Ja. Ja, da har vi gått på en smell og røket på denne luksuspakka. Første, det en sånn biologisk portvin. Fra, hvor gammel var den? 2008, var det? Ja, den var ganske ny. Ja. Da har vi fargen på den. Relativt mørk. Så har vi en 40 år gammel Tony-sak, som litt lysere i fargen. Og så har jeg ikke smakt på siste enda. Det da en Fonseca 2007. Vintage. Fonseca. Fonseca, ja, ja. Fonseca, jeg vet ikke hvor hun blir av, men hun i hvert fall ikke her. Vintage. Kun må drikkes inn de neste 48 timene, og det skal ikke bli noe problem. Skål. Skål. Ja, skal gå, ja. Det blir smalere og smalere øya etter hvert som vi får testet mer og mer portvin, så det en dokumentasjon på hvordan det går i løpet av dagen. Akkurat nå det ikke så verst, tror jeg. Nei. Da har vi akkurat bestilt en 20 Tony, så får sammenlignet litt med den her 40-åringen. Og som vanligvis så foretrekker jeg 2 på 20 enn 1 på 40, men i dag jeg jammer ikke sikker, altså. Nei, det spill må bli.